Norges desidert største parti på målingene utsettes nå for en skur av beskyldninger om useriøsitet og unnfallenhet. For Senterpartiet og Arbeiderpartiet beskylder dem for å løpe unna ansvaret for å vedta vrien politikk. Og jammen kommer det ikke samme anklage fra deres venner i Venstre. Nå opptrer Høyre som et uansvarlig opposisjonsparti. Det var dine ord til Aftenposten, Marit Arnstad. Du rykket ut sammen med din parlamentariske lederkollega Rigmor Aasrud fra Arbeiderpartiet. Og på bildet i Aftenposten så ser dere til og med litt stygt mot Høyre. Hva mener dere er så ille med hvordan Høyre opptrer nå? Jeg synes jo Høyre opptrer litt lettvint akkurat nå, og det er særlig to ting som opptar meg. Det ene er jo at de i en rekke dialoger på Stortinget rett og slett velger å sette seg på gangen. Det gjaldt lakseskatten, det gjaldt havvind, det gjaldt jordbruksoppgjøret. Og i tillegg så synes jeg jo at den måten de har håndtert kommentarene om revidert nasjonalbudsjett på er ganske misvisende. Og jeg synes useriøst i forhold til et stort opposisjonsparti. Det er jo sånn at da vi la frem revidert nasjonalbudsjett, så var vi nødt til å bruke mer oljepeng på grunn av Ukraina, flyktninger og prisstigning. Og Høyre sa da, kom da med kraftig kritikk og sa at dette var en uholdbar bruk av oljepeng, uholdbar økning i bruken av oljepeng. Men i dag, tre uker etterpå, så ser vi jo at Høyre er i ferd med å legge frem et alternativ der de kommer til å beholde 50-51 av de 56 milliardene som er i økt oljepengebruk. Altså forskjellen på oss er ytterst liten. De har akkurat det samme uttaket av oljefondet som det vi har. Og deres budsjett kommer ikke å ha noe annen virkning på rente- og prisstigning enn det vårt budsjett har. Og det synes jeg er litt for dårlig av et stort opposisjonsparti, at de er så misvisende, og at de da også først bruker storslegger, og så kommer etterpå, og har et opplegg der vi bruker 56 milliarder mer, og de bruker 51 milliarder mer, og så påstår de at det er den store forskjellen. For det er det jo ikke, og det bør de være ærlige på. Høyre kommer til å være så ærlig de kan på det veldig snart, Marit Arnstad, men må få spørre deg også, altså, er det ikke bare litt nervøse fordi Høyre nå flyr så høyt på målingene, har gjort det lenge, og kan kanskje begynne å gjøre det rett inn i et kommunevalg. Er det litt desperasjon? Nei, altså du må jo ha lov til å ta opp reelle debatter, og det her mener jeg er en reell debatt. Den måten Høyre velger å forholde seg til revidert nasjonalbudsjett på, det mener jeg er en reell debatt. Og det er en viktig debatt også, fordi at vi er jo nå i en økonomisk tid som er ganske urolig. Vi er en økonomisk tid der du er nødt til å balansere måten du kan, altså kan du klare å stabilisere renta, kan du klare å få prisstigningen ned etter hvert, kan du hindre at arbeidsledigheten øker. Det er en ganske krevende og vanskelig situasjon for enhver regjering, og da må det være lov å peke på at den forventer mer av det største opposisjonspartiet, og også at den forventer en oppriktighet når det gjelder bruken av oljepeng, altså at de ikke på den ene siden kritiserer det kraftig, og så etterpå kommer de og bruker nesten akkurat like mye oljepeng som det vi gjør. Trond Helleland, parlamentarisk nestleder i Høyre, velkommen. Takk, takk. Ja, driver dere og blåser opp småpenger med store ord? Nei, det gjør vi ikke. Vi har bare lagt merke til retorikken til regjeringspartiet. De sa jo i høst at det var behov for å stramme inn, det var behov for å holde igjen på oljepengebruken, samtidig som det økte skattene med 50 milliarder. Og så kommer de nå i revidert og tar skikkelig sats og bruker det som er mulig å bruke av oljepenger i henhold til handlingsregelen. Og vi har saumfart budsjettet. Vi har hatt en uke på å stille spørsmål om budsjettet til Finansdepartementet, og vi har klart å finne innsparinger på 5 milliarder kroner. Hvis det er småpeng, så har vi fått et feil forhold til kroner her i Norge. For 5000 millioner kroner, det er ganske stor endring. Og det skal vi legge frem når regjeringspartiet kanskje blir enige med SV. De har jo ikke blitt enige selv, så jeg synes kanskje Marit Arnstad burde fokusere nå på å styre landet,
fokusere på å skaffe flertall på Stortinget, og ikke kritisere Høyre som prøver å gå gjennom budsjettet på en seriøs måte og levere, har alt klart innen fristen, mens de selv sitter på overtid med SV, har utsatt avgivelser, og debatten i Stortinget skal være neste fredag, men vet enda ikke resultatet. Altså 372 oljemilliarder versus 367 oljemilliarder er altså det står om. 5 milliarder kan da for noen også synes ikke som en veldig stor andel av oljepengebruken, Helleland. Nei, men jeg sier at vi må ikke miste helt begrepet i Norge. 5 milliarder kroner, det er ekstremt mye penger. Vi har innenfor de 5 milliardene, så har vi også finnet rom for å blant annet kunne øke barnetrygden. Vi har lagt vekt på å få et ansvarlig budsjett, og vi også erkjenner at det er urolige tider. Og da synes jeg kanskje litt rart at i stedet for å invitere til samarbeid, ønsker velkommen breie forlik i Stortinget, så klynger regjeringen seg til å holde det gående med SV i oljeskatt, eller i revidert, det skal det jo, men i lakseskatten for eksempel, så klarte jeg ikke engang å skaffe et flertall før fristen var ute, og så satte jeg seg ned på bakrommet med Venstre og Pasientfokus, og dannet et flertall der, og fikk i tillegg med seg Rødt for å dokumentere at dette faktisk er et historisk skatteøkning for en av våre, eller vår kanskje aller viktigste kystnæring, så jeg er ikke så veldig imponert. Arnstad må få svare på den anklagen. Ja. Ja, nei, altså, vi samarbeider snart med nesten alle partier i Stortinget, og det synes jeg er bra. I den urolige og vanskelige tida vi er oppe i, så synes jeg det er bra at det skaffes flertall med ulike partier, og at ulike partier tar ansvar, ikke minst, for det vanskelige situasjonen de er i. Det eneste partiet som setter seg på gangen hele tida, det er Høyre. Det er feil. Høyre satser på gangen i lakseskatten, Høyre satser på gangen i havvind, Høyre setter seg nå på gangen i jordbruksoppgjøret. I jordbruksoppgjøret som til og med Rødt, som har en annen jordbrukspolitikk enn oss, til og med dem stemmer subsidiert for jordbruksavtalen, men Høyre gjør det altså ikke. Så det er merkverdig her saken her, er jo ikke at du finner ulike flertall i Stortinget, og at folk tar ansvar og samarbeider. Det merkverdige er at Høyre setter på perrongen hele tiden. Nei, det er helt feil. Og et eksempel på det motsatte, Marit, det var jo Ukraina-støtten, Nansen-programmet. Der inviterte regjeringen til en ordentlig prosess. Der satte vi oss ned sammen på Stortinget og fant løsninger, bredt forlik som vi bør gjøre i utenriks- og forsvarspolitikken. Men Helleland, er det invitasjonen som ikke har vært sånn nok, som har gjort at dere har kunnet sitte og forhandle fram kompromisser i de sakene vi har snakket om nå? Jeg satt som kollega med Marit Arnstad som parlamentarisk leder under hele Erna Solbergs regjeringsperiode. Og når det var nasjonale kriser, nasjonale utfordringer, så inviterte vi til samarbeid. Vi satt oss ned. Ja, men er det invitasjonen fra regjeringen du mener er for dårlig? Det er prosessen som ofte er for dårlig. De ønsker ikke å lytte til opposisjonen. De ønsker å trumfe gjennom sine ting, og så skal vi andre få lov å komme inn og justere på det. Lakseskatten sa vi helt fra starten av at grunnrente modellen som de hadde lagt frem med bunnfradrag, med 40% skatt, det var utålelig. Det var ikke mulig å være med på. Men vi satt og satt og satt i det rommet i dagesvis uten at regjeringspartiet flyttet seg lenger ned enn til 30% skatt, så måtte vi forlate rommet sammen med KrF. Par dager etterpå så hadde det landet en deal med Venstre der det hadde gått ned til 25. Da var det plutselig vilje til å forhandle, men da var saken avgitt. Arnstad, var det ekstra vilje med Høyre? La meg først få lov å si, altså, vi var parlamentariske ledere under lag under Erna Solberg, og det er jo riktig at vi gjorde mange forlik. Og det, en av grunnene til det er også at det var en ansvarlig opposisjon, som i viktige saker faktisk ga regjeringen arbeidsro. Vi ga regjeringen arbeidsro under pandemien. Vi holdt tilbake også på en del av de utspillene vi ellers kunne hatt. Det burde kanskje Høyre tenke over i den svært urolige økonomiske situasjonen vi er oppe i nå, at det å manøvrere i et sånt landskap og balansere den økonomiske politikken er veldig utfordrende. Nå skal jeg prøve å balansere men dette kvarteret med å trekke inn et annet parti som også har kritikk av Høyre. Vi skal høre Venstre-leder Guri Melby, som jo var med å sikre flertallet for en lakseskatt på 25%. Jeg synes Høyre har vært både vinglete og utydelig. Det er fortsatt uklart om de er for en grunnrenteskatt på havbruk eller ikke. Høyre har misbrukt muligheten til å få større påvirkning på skatte- og avgiftspolitikken.
Høyre er vinglete, får dere fra Venstre, Helleland. Ja, det må jeg si er en litt underlig kritikk. Venstre satt sammen med oss i rommet lenge, og vi var enige om at vi måtte lenger ned på skattesatsen. Vi burde egentlig ha et annet system. Husk på at den NOU-en som dannet grunnlag for dette ble jo forkastet av samtlige partier på Stortinget, bortsett fra kanskje SV. Vi ønsket ikke grunnrente på laks. Vi har grunnrente i form av laksekonsesjoner som koster mye. Vi har en produksjonsavgift, og vi ønsket å justere på det og se på det. Men likevel så valgte vi å bli sittende, men når det ikke var en vilje til å gå lenger ned, så gikk vi fra forhandlingsrommet. Men hva betyr det at Venstre splitter, går med regjeringen? Nei, ja, det betyr egentlig ikke noe annet enn at Venstre har havnet i dårlig selskap. De fikk jo til og med støtte av partiet Rødt når saken ble diskutert i Stortingssalen. Jeg vet ikke om det er den dårlige samvittigheten til Venstre som nå gjør at de må angripe Høyre. Vi har et veldig godt samarbeid både med Venstre, med Kristelig Folkeparti og Fremskrittspartiet om det aller, aller fleste saker som kanskje ikke når medienes søkelys så mye. Men i stor sett så står vi sammen i Stortinget, og det skal vi fortsette med. Vi skal vinne neste valg. Helleland, dette er jo ikke den eneste saken, det er jo flere, vi har nevnt flere. Er det en egen strategi for Høyre å ikke sette navnet deres på kompromisser som gjør at dere må forsvare dem overfor velgerne inn i valgkampen da? Overhodet ikke. Som jeg sa, Ukraina-pakka, der står vi helhjertet bak. Vi har vært med på kanskje en av de viktigste avgjørelsene for Norge, nemlig å gå fullt inn og støtte våre venner i Ukraina som nå sliter med den brutale russiske aggresjonen. Hvordan ser du det, Ernstad? Ser du et Høyre som prøver å stå fri og frank? Ja, når det gjelder Ukraina så skulle det bare mangle. Altså, hele Stortinget står jo sammen der, så hvis Høyre hadde sett seg utenfor det, så hadde det vært veldig merkelig. Men det er jo påfallende at Høyre stiller seg utenfor så mange andre store saker, og jeg vil berømme Venstre for at den tok ansvar og bidro til et forlik i saken om lakseskatt. Da fikk du den berømmelsen helt til slutt, Marit Arnstad. Takk også til Trond Helleland.